You know, chilo de planta, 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 planta. Halla, Mathias her. Tempeh er en veldig sunn matvare som mange sikkert ikke har hørt om. Jeg tror man kan få det ferdigmarinert på Meny, men det kan koste litt, så jeg kjøper heller sånne større blokker som det her på asiatiske matbutikker. Nesten 400 gram for ca. 40 kroner. 10 kroner for en filet omtrent da. I Oslo så finner dem på Scanasia og A-Food Market i hvert fall. Pass på å sjekke datoen på de hvis de ligger fersk, men det er ikke like viktig hvis de ligger fryst da. Jeg vet ikke om dere ser forskjell, men sjekk at det ikke er noen blå muggflekker på det, og at det ikke lukter alt for surt eller råttent når du åpner det. Den her må jeg lukte ganske godt på, tror jeg, når jeg åpner den, og kanskje skjære bort noen biter, som dere ser. Tempeh er laget av fermenterte sojabønner, og er næringsmessig så ligner det en del på tofu. Veldig bra på proteiner, en god kilde til kalsium, kopper, magnesium, zink, B-vitaminer og jern blant annet. Og som tofu er det heller ikke det mest smakfulle alene, så begge deler bør man krydre eller marinere med sauser for at det skal smake godt. Men tempeh er ganske fast allerede, litt annen konsistens. Tofu er på en måte bønneost som er laget av sojamjølk, mens i tempene så kan man fortsatt se bønnene som det er laget av. Så dette trenger du ikke å legge i press for å få ut væske før du marinerer det, sånn som man gjør med fast tofu da. Før du begynner å kutte det opp og steike det, så bør du passe på å koke det i hvert fall 20 minutter. Ellers kan man få helt sinnssykt vondt i magen. Det brant jeg meg på et par ganger i starten før jeg visste om det. Det hvite man ser her mellom bønnene er faktisk en spiselig type mugg. Så de fleste typene man får kjøpt er jo pasteuriserte. Men pass på å koke det godt for det, for å være på den sikre siden. Og det holder seg ikke alt for lenge ferskt heller, så jeg pleier å ha det i fryseren før jeg koker det. Hvordan du krydrer og marinerer tempeh har alt å si for hvordan det smaker, fordi alene så smaker det faktisk ikke så veldig godt. De fleste synes ikke det i hvert fall. Det har en mye mer kraftig smak enn det tofu har. Litt sånn nøttete og bittert. Og nå er det kanskje en del som lurer på hvorfor jeg i all verden spiser noe jeg ikke liker. Er det sånn det er å være veganer liksom? At man må begynne å spise ting man ikke liker for å få i seg det man trenger? Nei, sånn er det ikke. Du kan fint være veganer uten å spise tempeh eller soja generelt for den del. Ingen som tvinger deg til det. Det finnes masse gode plantebaserte kilder til protein og jern og kalsium og så videre. Man kan visst også lage tempeh av kikerter og andre typer bønner også, hvis man ikke tåler soja. Men det har jeg ikke prøvd eller finnet noe sted da. Så hvorfor spiser jeg tempeh da, hvis det ikke er noe godt? Vel, jeg har funnet et par måter å smakstilsette det sånn at det blir veldig godt, så det er ikke det noe problem lenger. Og grunnen til at jeg har tatt meg bryet med det er fordi at tempeh er probiotisk mat. Siden bønnene er fermenterte, så er tempeh stappfullt av gode magebakterier som er bra for fordøyelsen vår. Og nå blir det personlig, men jeg tilhører faktisk de 15% av befolkningen som har IBS, Irritable Bowel Syndrome, irritabel tarm, som vil si at jeg ofte kan ha litt mage- og fordøyelsesbesvær, og at det skal veldig lite til å trigge det. Det finnes ingen kur mot det, bortsett fra å kartlegge matinntaket og symptomene nøye, og da mener jeg spiseforstyrrelse nøye. Hvis du ikke vet hva FODMAPs er, så bør du være takknemlig for det, men hvis du også har IBS, så er low FODMAP en diett som kan være verdt å teste ut. Jeg prøvde det litt før jeg ble veganer, men jeg ga opp siden jeg aldri ble helt symptomfri, som er det man må bli da, før man kommer til den kartleggingen og reintroduseringsfasen. Nå har jeg bestilt den boka her, så kanskje jeg prøver meg på det igjen etter hvert, hvis det er nok enkle og gode oppskrifter i den. Men det er ikke bare hva man spiser som spiller inn på fordøyelsen, men alt fra
søvn, stress, tanker, treningsmønster og hvordan jeg har det. Så IBS og traumer en veldig dårlig kombo, så jeg må prøve å passe på å være mindful når jeg spiser, og prøve å få ned pulsen min, konse på pusten og stresse ned i forkant av måltider. Så jeg prøver å ha litt rutiner, men ofte det jo fort gjort å glemme seg og spise mens man I farta, og forskjellige avtaler og forskjellige arbeidstider kan forskyve rutinene litt og sånt, så det fortsatt noe som kan plage meg. Og hvis du nå tenker at jaså, det sånn det å være veganer, at man ødelegger fordøyelsen sin, så stemmer ikke det helt heller, fordi dette noe jeg har slitt med hele livet egentlig, uten at jeg var så bevisst på det før. Og jeg skal spare dere for detaljene, men det har blitt en god del bedre etter at jeg ble mer plantebasert. Så jeg ikke helt I mål enda, men det var verre før. Av all fermentert og probiotisk mat jeg har prøvd, så det tempeh som helt klart funker best for meg I hvert fall. Så hvis du også har IBS, så bør du teste ut dette og get your shit together. Og noen forbinder det å spise mye planter med magebesvær og luft I magen. Så hvis det noe som holder deg tilbake, så bør du vite at kroppen blir vant til det. Og det ting du kan gjøre for å gjøre den overgangen lettere. Grunnen til at mange reagerer og får mye luft I magen når de spiser linser og bønner og kikerter for eksempel, jo at folk flest, I Norge I hvert fall, spiser dette veldig sjeldent. Jeg spiser belgfrukter hver dag, noe alle burde gjøre egentlig, med mindre man allergisk eller har en faktisk intoleranse. Så start med å spise litt av det om gangen, og så kan du øke mengden litt og litt når kroppen blir vant til det. Og det finnes utallige typer belgfrukter, så prøv å variere. En annen ting jeg har hørt kjøttetere si, hvis de prøver å spise plantebasert, at det da skal mer til å mette dem. Det har jeg både hørt folk si at de liker, at de da plutselig kan spise så mye de vil, uten å bli så tunge I magen. Og så har jeg hørt folk som klager på det, at de ikke klarer å bli mette på å bare spise planter. I så fall forveksler de nok metthetsfølelse med den følelsen av å bli helt parkert etter et måltid, fordi du har et kadaver I tarmen din, liksom. Det har seg slik at jeg så kjøttsulten at jeg aldri får metta mi. Derfor jeg nødt til å ete gråstein. Men hvis du faktisk savner den tunge magefølelsen man kan få av å spise kjøtt, så kan man faktisk få den samme følelsen av tempeh. Det den eneste plantematen jeg har opplevd det med. Mye plantemat og plantebasert kjøtt kan være veldig mettende, og tempeh kan faktisk være like tungt I magen som sånn jeg husker at kjøtt var da. Så tempeh veldig mettende, og man trenger ikke å spise veldig mye av det om gangen. Så jeg har funnet et par måter å smakstilsette det sånn at det blir veldig godt. Man kan lage faken, altså fake bacon, skjære det opp sånn på langs, ikke sant? Og så smakstilsette det med blant annet liquid smoke og barbecue-saus. Det funker veldig bra å bruke I taco I stedet for kjøttdeig, at du liksom brekker og smuldrer det opp da. Simnet Nutrition har en bra oppskrift på det, tror jeg. Jeg tror han brukte tacokrydder, næringsgjær og hakka løk, I hvert fall. Men jeg mener å ha hørt en plass at det best å spise probiotisk mat om morgenen, for da mater du de gode magebakteriene med det som du spiser etterpå. Og en litt enklere og raskere måte å lage det på da, å bruke disse to. Gastromat og sojasaus. Det synes jeg den beste og enkleste måten å smakstilsette det, og det får man jo tak I nesten alle matbutikker. Og ofte har jeg også andre ting sammen med det også, andre kryddere, andre sauser, men hvis jeg har dårlig tid, eller hvis jeg bare vil bruke få ingredienser, så går jeg for de to. Kjæresten min kaller faktisk gastromat for chicken spice, fordi det får veldig mye sånn plantebasert
kjøtterstatninger til å smake mer som kylling. Så hvis du vil lage faken eller tempeh-taco, så finnes det masse oppskrifter på det du kan sjekke ut. Så nå tenkte jeg i stedet å vise min egen oppskrift, og hvordan jeg pleier å lage tempeh på en rask og enkel måte. Så en sånn her blokk pleier jeg som regel å dele i 4, og så tar jeg en fjerdedel av gangen til frokost. Nå tenkte jeg å lage til meg og dama, så nå tar jeg halve nå. Jeg kunne ha kuttet den opp, men jeg har bare lyst til å vise dere at det går an å rive det opp også. Så skal jeg prøve å knekke den liksom på midten. For å se hvordan det blir. Sånn ser det ut inni da. Man kan altså rive det opp og smuldre det liksom. Så derfor funker det også bra i taco som en sånn kjøttdeig-erstatning da. Ok. Før pleide jeg liksom alltid å bare kutte det i skiver sånn, og så steike de i panna. Men jeg har lært en litt fancy måte å kutte det på, sånn at det blir litt mer sånn kjøttaktig med sånne lag da, skal vi se. Fordi så lenge den er gjennomkokt, så må den ikke gjennomstekes faktisk. Så en sånn måte jeg har begynt å gjøre det på er at jeg skjærer nesten helt gjennom, men jeg lar det henge sammen igjen i den ene enden. Sånn som dette. Da var det litt tjukke skiver kanskje, men da får det en litt mer sånn kjøttaktig følelse på en måte av det. Sånn, da får den disse lagene som dere ser. Da suger den til seg mer av marinaden, liksom saus og krydder og sånn, innimellom lagene. Så ser det jo ganske kult ut da. Det kan være lurt å holde den liksom sammen på sidene, sånn at ikke de lagene begynner å revne da når man kutter smalt. Disse to, mange dager så bruker jeg bare det, hvis jeg ikke vil bruke for mye tid. Men i dag så tenkte jeg å bruke et par ting til. Jeg tenkte å bruke rødbetvann. Det gjør ikke så mye med smaken, men det er bare for at det skal se litt mer kjøttete ut. Og gi enda litt mer sånn assosiasjon til det. Og så tenkte jeg å bruke en teskje av den rakkeren her, Liquid Smoke, flytende røyk. Da smaker det også, røkt. Og så her er noe sånn kjøttblanding, krydder jeg har hatt i veldig lenge, så jeg tenkte å bruke litt av det, og så er det jo salt i sojasausen, så jeg har også litt pepper da. Da starter jeg med rødbetvannet for å få til den fargen da. Det hadde også funket med vann fra sånn fermentert rødkål som jeg lager iblant, men nå hadde jeg ikke det. Så den har veldig kraftig smak, så jeg tar bare en liten skvett som en teskje på en måte. Sånn. Prøver å åpne og spre lagene litt når jeg har de nedi, for å liksom få det inn i alle krykker og krukker. Man kunne hatt enda flere ting i marinaden hvis man vil. Barbecue-saus for eksempel, ketchup. Mange muligheter. Tempeh og tofu er ganske likt i næringsinnhold når det kommer til kjøtt, med tanke på protein og litt mindre karbohydrater enn andre plantekilder til protein. En forskjell da er at det er mye mindre fett enn det er i ekte kjøtt. Så hvis man vil at det skal smake litt mer kjøttete, så er det bare å bruke olje, ikke sant? Steike det i olje, for eksempel. Da får du den fettsmaken i tillegg. Men det er ikke sånn veldig farlig for meg, så jeg bare steiker det litt
litt i vann I stedet. Froiler, eller hva man skal kalle det. Så du I en overgang selv fra kjøtt til planter, eller du skal lage dette til kjøttetere, så hadde jeg nok brukt olje. Vanskelig med en hånd. Der Så mens det steker, så forbereder jeg smørbrødene. Her har jeg ristet brødskiver. Og du lager det akkurat sånn som du foretrekker med de ingrediensene du vil. Det jeg liker at jeg ofte smører et tynt lag av dette på hvert av smørbrødene. Så en på hver skive liksom. Og så liker jeg å ha et par skiver tomat på. Og et kinakålblad. Av og til bruker jeg andre ting, agurk, sylteagurk, løk, ja, whatever, det du har lyst på. Så har jeg dårlig tid I morgen, så lager jeg kanskje noe annet til frokost, eller så gjør jeg det litt enklere da. Nå har jeg ikke noe fast tid på hvor lenge de skal steke, bare sånn at det begynner å se litt sånn crispy ut og stekt I kanten. Se på det der liksom. Hvis ikke det minner om kjøtt. Så klemmer jeg det litt ned sånn for å spre lagene litt ut, eller hva man skal kalle det. Men ikke for hardt for mye, sånn at det revner på baksiden der de henger sammen. Oi, her revner det nesten, skal vi se. En brødskive jo cirka 5 gram protein, så I en sånn sandwich så det cirka 30 gram. Like mye som det ville vært da I en stor kjøttfilet. Og det et komplett protein, siden du både har belgfrukt her, ikke sant? Soja og korn. Ikke at man må ha det hver gang man spiser. Kroppen klarer å sette det sammen og resirkulere aminosyrer I kroppen I 2 døgn, så da vet du det I hvert fall. At dette veldig, veldig komplett måltid.